Hallo igjen, folkens. Velkommen til mine fiskeflur og Bluesman Kevin. I dag det Dire Straits. Full rulle her. Fin musikk og binetter. Nå det jo rett før isen går. Noen vann så har den gått. Så nå verker hele kroppen. Så jeg har vært ute og trent masse om dagen. Har en del kastekurs. Hatt en del kastekurs. Trenger dere kastekurs, så bare ta kontakt. Det er ting jeg har drivet av litt og testet om dagen. Da den nye linjen der til Essa, den VPT-2'en. En sykt god linje. Og fin farve. Se farven på den. Jeg har testet den på alt jeg har av stenger nå, og den klær alle stengene mine. Alle hold. Fryktelig mye line kan holde lufta. Går fint fra kort til lange til middels avstander. Kjempeline. Så denne gleder jeg meg til å fiske mye med fremover. Jeg skal ut i morgen, første turen. Denne linen har vi lagd, eller fra Fishurp, lagd sammen med SA. Så, vært en test, folkens. Flue, myrdøgnflue. Marginata skal jeg binde i dag. Jeg binder den på en 14 Arex 502 Dry Light. Til hale microfibits. Grå, svarte, eller i manko for svarte så har jeg farvet noen gule noen, gamle gule. Det funker. Må du bare unnskylde snekkeren driver her, så blir det et bråk ute. Naturlig CDC i vingen. Ribbing. Så legger jeg på litt med den kjente stangbyggertråden min. 3-4 surringer med ribbing. Bindetråden, svart, Semperfly Nano, 18-0. En litt grann mørk nakke bruker jeg på hackle, for de er ganske mørke disse fluene. Så jeg bruker denne litt mørke her, men vanlig brun går også fint. I kroppen her så gjør jeg det veldig enkelt. Jeg bruker bare nummer 6, Chocolate Brown. Chocolate Brown. Det funker bra. Kan nå legge en litt annen farve i thorax nå, men tror ikke det noe vits i. Ok. Som sagt, i morgen så er det første dagen jeg skal ordentlig ut. Så jeg har rigget utstyr og klart. Jeg har sittet og sortert fluebokser til jeg har fått sett svart. Jeg blir ikke helt fortrolig enda, så jeg må gjøre an på en par av boksene før hele vesten matcher. Så det blir et jobb. Det gidder jeg ikke å filme engang, for da er det bare banning og sverting. Men snart så er jeg boks. Alt i boks. Ok? Da setter vi i gang, og så snur vi en marginata. Da ses vi igjen. Ok, folkens. Da kliner vi til med en marginata. Skal vi prøve å få en sånn dette? Sånn, ut med deg. Nå skal du rett i esken. Sånn, inn med en 14-krok. Arex 502. Du skal inn der. Sånn. Ping. Ok. Svart tråd. Semperfly 18-0. Vi får litt mer lys her. Der. Begynner fremme. Sånn. Kan hende bli et bråk her, for snekkeren driver på utekjøpet huset. Og plutselig så begynner den der kompressoren og diverse haletråder. Disse grå funker. I manko på svarte så har jeg farva disse her. Det også funker. Normalt sett så er det 3 haletråder på marginataen. Men ofte så har han ikke tråder i det hele tatt. Han har en tendens til å klekke mye på land og drive utover. Derfor skal vi lage denne litt kraftig ving nå. Så vi ser den godt ut i bølgene. Vi kan velge å lage 3 haletråder eller 2. Det jeg skal gjøre på denne er å ha 2 på hver side, litt lange. Så den står stabilt og godt i vinden. Fester inn. Sånn. Og så ser vi på lengden. Ja. Flater tråden litt mer. Sånn. Dit omtrent. Under. En gang til. Under. Fram. Sånn. Og så skal vi ta og splitte disse. Like problematisk hver gang. Jeg må ha snu plata. Jeg hadde grå siden til. Sånn.
Nærsyn er ikke alltid på stell. Sånn. Da er de splittet. Da legger vi vårt en gang den veien. Over der henter vi de andre. Over der. Sånn. Og så går jeg, skal jeg dubbing her uansett, så der omtrent. Der. Sirkus, sirkus. Fram. Tar av disse. Sånn. Ble grei den. Og så tar vi fram ribbinga. Den gamle stangbyggetråden. Som jeg brukte på min første tohåndsstang jeg bygde. Så var det en Brusen Walker Norway, 15 fot. Inn med denne. Der. Binder denne helt bak. Dit omtrent. Sånn. Fram igjen. Så skal vi fram med... Skal vi se. Splitt den litt. Skal jeg legge en løkke under der etterpå med litt dubbing. Jeg bygger denne. Fester denne her. Kan du få stå der. Så litt dubbing. Nei, dubbing skal dere høre. Litt CDC. Dette er sånn medium CDC. Ikke for stor, ikke for små. Og dette her gjør jeg ikke så veldig mye ut av, annet enn at jeg tar en. To. Så snur jeg dem, legger dem mot hverandre. Så finner jeg en til. Tre. Og så en liten en til. Fire, der omtrent. Da ser jeg. Ser han ble litt ujavn, men det bryr jeg meg ikke om på en vinge. Kan se her. Juster den litt der. Sånn. Må vi ha cirka en god kroklengde, for jeg skal ha høyde på denne vingen her. Fester inn den der. Og så sjekker jeg at den er... Ja. Det duger. Bygger opp litt her. Sånn. Går jeg med bak igjen. Dit. Så får man alt. Der i den trend. Litt skrått der. Sånn. Ha med deg. Sånn. Og så får vi tappering. Sånn. Går meg fram, og så skal vi bygge base. Sånn, en, vi får malt der. Der. Bygger vi denne opp. Sånn. Sånn. Oi, sånn. Det gikk litt fort i svingene. Viktig å ha litt tråd uten å gjøre dette her. Sånn. Der. Vipper jeg ned bakover der. Legger opp noen tørn helt under. Sånn. Der står den fint. Og så tar vi en fin klopp litt. Sånn. Den går ganske rask når du kommer inn i disse her. Så går det kjapt å binde 10 stykker. Sånn. Med deg. Sånn. Der skal vi bare stramme opp der litt igjen. Sånn. Nå skal vi feste inn hacklet. Det har jeg klargjort her. Nå skal vi se at det ikke får for stort. Ofte så tar jeg bare hacklet sånn og ser. Ja, den er helt på grensa stor, altså. Jeg liker litt stort hacklet, men den ble kanskje litt vel stor. Se på denne. Den blir gul. Sånn. Og så tar vi av litt hackle. Her må vi ha den der litt til. Der. Der har vi den. Fest
sikter jeg nå med Matsia mot meg. Legger den inn her. Der. Nå ser vi. Vil passe. Der. Nå ser jeg om det blir for meget. Ja, jeg tar den opp igjen. Og den du ikke er helt fornøyd, ikke gjør det halvveis hvis dere ser det blir gærent, så ta det opp igjen. Sånn. Jeg legger den inn der på nytt. Der blir den bra. Der. Låser. Opp med den. Sånn. Der. Kommer bakover. Helt bak der. Altså, da skal vi dubbe tynt, altså. Første dubbing jeg tar, tar jeg bare bitt litt på tråden. Sånn. Litt til. Sånn. Går jeg opp under med den. Og så. Se der, så tar jeg en runde under. Pass på at disse holder seg. Sånn. Det ble nice. Se hvor tynt jeg har på her. Kan du heller dra på litt i toraksen her. Den kommer nå. Sånn. Og så kommer det litt mer. Så tar vi ribbinga, treffer return. 1 2 3 4 Der. Låser. Og den motsatte vei, så tar jeg en montøren så jeg er sikker på at den sikker sitter. Sånn. Forsiktig med den. Sånn. Litt dubbing. Nå har vi jo toraksen ganske fyldig fra før, så det er bare litt dekkdubbing. Sånn. Strammer opp. Sånn. Trenger ikke noe mer. Låser av den dubbingen der. Sånn. Unnskyld. Jeg ser på halvtråden her, ja. Sånn. Hvordan ser den ut i den andre? Den er brukbar. Så det jeg pleier å gjøre litt er at jeg så blir det sånne som står og stikker ut. Så modifiserer jeg det litt, bare klipper litt under. Sånn. Sånn. Og så hekle. Prøv å få det så noglende pent. Der. 1 2 3 4 runder. Der. Og gamle måten, opp med alt. Sånn. Par flakke. Bender den over. Strømmer. Løfter opp hele. Skal vi se, kom igjen da. Der. Og så zapp her med den. Etterpå skal vi ut og trene kast litt. Og i morgen blir det skautur, kaffekoking. Sånn. Så avslutter vi. Sånn. Vi
Vi ser om det blir greit. Vi finner snart. Sikkert ganske bra. Så er det en unnasluntre der, sånn. Sånn. Så, nå begynner den å hamre ut her. Her. Dette ble helt ordentlig dette. Vi ser underkroppen, eller kroppen. Tappering er veldig viktig med tappering. Det tror jeg er noe av det viktigere med døgnesandet. Er å få en bra tappert kropp. Så avtrykket blir rett. Fire haletråd, to til hver side. Nå hadde jeg fire runder hekkel. På grunn av at denne skal være litt sånn vindflue når døgnfluene klekker inn med land og siver utpå. Så er dette her gullende greier. Han står så fint ut på vannet med CDC-vinga at det er helt grusomt. Sånn, der er det noe som stikker ut. Da tar vi... Men det er ikke så nøye dette her, altså. Det er bare flisespikker, sånn. Lepte flebemarginata. Det er bare rett rundt nå. Det gjør noe nå, så skjer det, folkens. Da takker jeg igjen for interessen i kanalen min, mine fiskefluer. Abonner gjerne venner og kjente. Så ses vi plutselig igjen. Takk for meg.